Godset er hjertet av Drammen. Ekte kjærlighet. Magisk stemning. Drammen hadde vært en rar by uten Strømsgodset. Drammen er jo hjertet av Godset. Det er en by som du helt sikkert kjenner. En by der du har dine venner. Drammen er en inkluderende, varm og vakker by. Vi føler det er ekte kjærlighet. Det er sånn at fotball den har plass til alle. Og det er det som er unikt med fotballen, at fotball er et språk i seg selv. Det er viktig at vi som fotballklubb viser at vi er noe mer enn en fotballkamp på Marienlyst annenhver søndag. Det at vi kan komme ut i byen vår og gi noe tilbake. Strømgodset, det er byens hall, og det kan man godt merke når man tar ut. Og alle de små barn, de glade i Strømgodset. Vi ønsker å gi tilbake og gjøre Drammen til en enda bedre by å vokse opp i. Derfor arrangerer vi blåtimer, og derfor tar vi ansvar for gatelaget. Vi prøver å bidra der vi kan. Og hvis det er sånn at de gutta som spiller bra fotball også kan komme ut og hjelpe barn til å få en bedre oppvekst, så er vi der at vi mener det er viktig at vi i Strømsgodset tar det ansvaret. Da. Vi håper å gjøre drammensere stolte. At by og lag skal stå sammen. Sammen om Drammen.